Jim Justad, 42 år gammel, desillusjonert plateprodusent. En søndag sitter han i kirka på Kongsvinger. Han har en fryktelig hangover, men må være til stede i kirka fordi han fadder til Hubert, det lille dåpsbarnet. Denne søndagen hører han for første gang søskenen Thorsen synge, en sang som rører så mye med han at han flytter fra Oslo til Kongsvinger for å bli mer kjent med deg. De tre eksentriske søskene på rundt omkring 80 år, Maria, Timoteus og Tamar. De var berømte for sin musikkarriere på 1950-, 60- og 70-tallet, da de turnerte rundt i USA med kristen musikk. Nå lever de tre tilbaketrukket i et hus like ved et grustak. Alle tre har sine egne skjøre historier å fortelle. Jim Justad blir nysgjerrig på hvem de er, og man kan få deg med seg på en ny plateinnspilling. Han begynner jakten på det som er ekte. Harpesang av Levi Henriksen. Du finner den på bibliotek24.no.